Jeg er Adjvank, og jeg arbeider av sjøkjøreteltene av Kjøsanden, og jeg får snakke om han avviser som er et reilista visetel. Han hører, som jeg sier, Janne til den bølgen, som er om utbrøsle og støve til plante og gjøresløv. Reilista visetel bygger av reilistan. Tid er ganske hørst om man, men det er liste her man gjør en meting av hva vanten er for at gjøre eller planteslag dør ut. Onker omsetter til hva er tøyningar veien. Og til arbeidet er så samskipet av Natur- og Varvestestånden, alt sjøa, i OCN. Og ta seg av de djørene og plantene og i seg her høttene og balkaner. Men det er så ikke at tar färra fra, hvis vi tenker at han som er LCFist, least concern, altså minst storan, til den overste, her det er utdett. Hvis tøyningarveien er maksimaler, så er slæget utdett. Og på enda måten kan man gjøre en meting av hva høttene står i, sløvene er det. Jeg forstod legert, så har vi tidlig 2 dømer. Hvis vi færre inn og løyta av Wikipedia etter en plante eller gjørasleie, det er enska Wikipedia, så sørger det ofte er en sånn faktaboks overst av søgene, og øyelig ofte er så eisne conservation status vi her. Jeg har så tidlig begge slattebøkene og Gårdfoglen, bare for å illustrere noen dømer. Og hvis jeg tenker slattebøkene først, hun er ute i bøkene som heter CR. Det er stilling for critically endangered, eller ser det høyt. Og hon var jo vanlig her om akkurat alle før, men er det ikke langer. Nå er hun bare i vestara parten av Nord-Atlantshavet. Og jeg vet at Gårdfoglen, så synes jeg at han er i bølgen langs til venstre. Altså han er jo der. Den siste Gårdfoglen ble nok skåten i Oslandet og i Ajan Tveialtrus. Men dette viser så man kan bruke disse her bølgene til at møte om hva høttene står i sløven er. Og til sånn at faste hottale man bruker, og til avsett avvis ned i OCN. Og for at du kan køre slæ i en bølg, så skulle noen treiter oppfylltjast. Og jeg har også lukket nevne så her. Det er nyeste bølgene her. Så vi kunne godt sette slæ i en bølg, men her var vi ikke dataner i leie, så kan man også, man kan velge å si, vi gjør ikke noe meting av slænen, så kallar man det not evaluated, eller man sier, vi kunne kanskje gjøre denne meting, men vi meter at dataner er ikke noe gåer, så er det data deficient eller datatråd. Det er så man kan fylle sin stien og i sine grafene nere. Og til så særlig heter her trykje balkaner, som er en mest det her som har ahu at det er her som sløyen er i tøyningar voa ordentligt. Og det er treitene som det ofte hittar etter, det hever annet på, eller det hever negagerer vi populasjonene av slænen, bofjøltene og habitatet. Det kan være det en brottlig kjøtminskning av populasjonene, eller en landafløy, altså en brøyting i landafløylige utbrøstelene, habitaten og kjøslænen. Det er ganske særlig relevant for planteslø. Er populasjonen eller bofjølten langkoløytel og minkar, eller en seraløytel. Og så tar man disse faktorene sammen, og man kan jo også gjøre en modellering av hva støvene er. Men kanskje imot til det som vi har å si, for det her du har matinkar og lengar tøyarserier, er vi her inne i anøkron som er kanskje sintemara. Vi må finne noen data fram som vi må tolka for å vite hvordan er støvene. Og tar vi et avsetta sånne trader, så er det faktisk 2 måter jeg gjør på. Vi kunne tenke at de globale medingsene som IOCN hever, og se det til av førskslø,
Eller vi kunde gå färre ut ösne och göra mätningar och samla dator i förrjun ösne, men det är ett nekv större arbete. Og reellista visetale, eller reellist index, det bygges av enda ner listan som man hever råkna seg fram til. Her fer et djaurasle, et numerisk vire, anna på hva for bølg det i. Tøyningar var i en laver, altså det vil si ikke høyt, for det nullstig. Her stender møvelig utdett, men til faktisk møvelig utdett, eller utdett til å ferda samme, til alle så til 5. Og så tøllen i midtlene. Og et indekse, det matar brøydingsene og samleie tøyningar av noen iver. Ja, det kommer iver av seg gjørabalkar, men vi kunne også hukt bare. Vi kunne tidsje foklene i fargen bare hukta taimon, eller kveldene. Og så funnet et indeks. Og indekset høgt, tøyningar veien laver, det lagt, tøyningar veien høver. Indekset ligger mellom 0 og 8, og det var råkna såleis, hvis vi hadde 100 slø, og i utråkningen tjåkon, så hadde det finnes hver sitt nummer, mellom 0 og 5, og det har man så sett i måter til at ødel hadde finnes 5. Altså, det er det maksimala virus med 100 sløyene kunne få, til 500. Jeg har ikke tidlig lukningen av vi, men hun visst nok det maksimala virus minus det verlige virus dividerer vi det maksimala virus, så du ender vi en brøtje som mittelen 0 og 8. Og IOCN har faktisk gjort matingar 5 bølgar. Her man meter man har noe gode data til å kunne gjøre et globalt indeks. Og hvis vi tenker etter foklen, så det nok så stabiler, pattene et lutsynder negativer, men de korallene her en sterk negativ trend. Og da kommer vi sånn inn at det som Ian sier på Antjania, korallene større vanta, særlig imot til havehittner og surner. Kanskje lukka for atter til her. Vi snakker sånn om vevlagsbrøydingar, men her høttene sånn ikke bare vevlagsbrøydingar. Det kan også være mannaskap der. Det kan være vøya av djauron, eller øyletting av habitaton imot til bitching, eller skauarhøtting, eller hva det skal være. Så det naturlige behøves ikke ha noe vi vevlagsbrøydingar gjør. Så også jeg nevna at det ble jo faktisk en førsk reiliste gjørter, det kallet det en 4-bildsreiliste i 2005. Det var Anna-Maria Fossa, Magnus Gård og Jens Hansen, og de hukte etter tøyningar av noen 4 fugl og planter i fargen. Og de kom til at man kunne bølge 44 planteslø og 43 fugleslø. Og hvis jeg ikke ser pie-charten her, så synes jeg at for plantene en hampelig store bølger her det ikke blir til at gjøre noe. Her bølgingen vi mangler dater. Og fuglene her en hampelig store bølger her det nesten høyt. Og man kan si mest avhørst til den reie, gule og oransje farveie. Tror jeg kanskje, kan man si. Tar nok så jauner, og det altså tar høttene bølgene. Vulnerable, endangered og critically endangered. Vi breker høtt og ser høtta. Her er også en nøkkersløm, hvis du ikke det blåa. At det her er nøkker som det stitt for regionally extinct, altså ute i fargen. Og det videre at det fuglar og planteslø som har vært i fargen før, og som ikke langer. Og hvis de ferdig av heimasønene til hakstovene, så kunne de østene suttja hentan her avvisan. Her til jeg har gjort, her til jeg har råknet den reilista visetale. Og det ut fra 23 sutjerasløven og 21 fuglasløven. Det var ikke ringt å finne av hver disse tølene kommer fra. Og det som jeg gitt meg til at her har man
tidsi til globale virene til IUCN og innførst de 4 kjent djurasløy i fargjona. Og til dømes altså sugdjurasløyene vil jeg gjenge ut fra havsugdjur. Altså kveler, kåpar. Og hvis jeg ikke etter trenden, han jo ikke så han ikke så negativer, han nok så jauner, men negativer til endans. Og hvis vi samarbeider til vi indeksen stand fra, hvis vi får atter til her, og ikke etter, ikke borte fra korallen, at det noe det samme. Og vi vet at trøst til å gjøre og planteslø økest, og vi misser gjøre og planteslø kvant det. Det omkring sagt at vi i en skal kalle det for en extinction crisis, altså tøyningarkreppe, eller hva man skal kalle det. Så også jeg enda vi at hva skal komme med en huskått eller tilmelde at hvis nu, hvordan skulle man gjørst i fargen hvis man skulle gjørst at øyla fullførst realistiske arbeid. Det vil sånn kreve til at tar stående som arbeider vi løfred fjellbrettene, naturdater, at tar slå oss sammen og gjøre en realista. Det ikke noe som en personer og en stående kan gjøre. Nu har vi korset låga inn i 4 havstående, omkorstående og kjøsene her, men det kan sånn være stående av østene. For å skal bare se til 4 rom i private stående som gjør kandidatarbeid. Men altså at onker stående må sette seg sammen, framlegge en reillista som kan innrapporteres til hakstående, som så kan rapportere arbeid videre til SD. Så det er sånn det skal. Det er det som jeg har gjort.